Åh, dæven, det var slitsomt. Åh, hun tok jo sånn der triple tsunami. Ja. Ja, det var jo umulig å unngå. Det var forskjellig høyde på de bølgene, når du liksom tok fra toppen, så ble det jævlig stort, og så når du tok litt, så var det veldig kjapp og små, og... Ja, men det var ikke så lett å catche når egentlig det kom store bølger eller Nei. Noe. Det var... Veldig vanskelig å vite. Jesus. Fy fader. Yes. Ja, altså, enda en sånn terning til... Altså, ta good game, det er sånn et desperat skrik med å få venner, liksom. Ja. Good game, bro. Good game. Ingen sier liksom at det var bra, så good game, Tom. Good yeah. game. Det er heller sånn, faen, skal knuse deg. Ja. Ja, det er ingen som er snille på nettet, nei. Nei. Du kan bare se for deg, som jeg sa, multiplay på det greiene her, så er det en som sitter og spammer bare sånne negative sånne. Bring it, jeg er kankar. Nei, men også igjen, da! Helst ikke. Faen, det er uflaks egentlig du har hatt. Ja, nå har jeg hatt veldig uflaks i det siste, ass. Med warp bytte på grunn av Bowser, og så får du ikke komme til den stjernen der borte. Nei. Bør du ha masse items, ass? Ja. Ja, jeg får bare komme meg videre. Livet går. Shit. Åh, det blir sjekket tre spøkelser! Åh! Åh, yeah! Det er vel en eller annen form på voldtekt, tror jeg, men... Ja, det er det. Men hvordan skal du anmelde et spøkelse? Ja, kommer til politistasjonen bare... Du har tre spøkelser sleiket på meg samtidig! Ja, ok. Psycho! Ja. Schizophrenic! Hvem var det du sa sleiket den? Spøkelser! Ja, jeg skjønner spøkelse, ja. Det var liksom en skikkelig mystisk, ja. Tar tegnet. Weirdo. Så er det det du kaller den, ja, spøkelse. Mm. Igjen mot Birdo. Vi tar vel den hver eneste gang, gjør vi ikke det? Ah, den har vi vel tatt selv. Ja, hvis du er i midten, ja, stemmer det. Jævla nasty! I Bowser-kostyme. Ja, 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 ja. Oi, oi, oi! Ja. Kan vi ikke gå kjappere? Hallo, jeg blir jo skikkelig sugt inn, jo. Og hvis du blir dæver en gang, så forsvinner du. Oi. Ja. Ja. Hit me, baby, one more time. Oh, damn. Pengesekk! Blås i den. Pengesekk. Oh, yeah! Oh, damn. Oh, jeg er så nærmet. Oh! Altså, her er det bare å følge strømmen, egentlig, altså. Ja, det er det. Hei, faen. Pengesekk! Nei! Nå! Ja, men vi er... Ah, jeg tror... Der fikk jeg en... Åh, pengesekk igjen! Ja, den kan ikke jeg ta. Meg og Rosalina. Det ble mye penger på vår stopp. Jævlig nasty en Birdo og Bowser-greie her, altså. Deler vi på det da, eller? Jeg tror vi alle får 30, ja. Nice. Oh yeah! Det var egentlig veldig bra for min del, for jeg fikk jo nesten ikke tatt noe. Ja. Så jeg tjente veldig på det, liksom. Nei, men for faen, den flyttet stjerna igjen, ikke sant? Nå var Ruben snill og endelig flyttet tilbake der hun skulle, og så kommer faen meg hun jævla bitchen her og flytter her tilbake. Fy fader, ass. De skal dra meg med ned på nivå disse sti. Du bare kjører på til himmelen. Åh, warp. Til himmelen. Det blir meg da, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig! Ja, men... Ja, det var flaks. Flaks? Feinere? Ja, feinere, ja. Jeg går jo forbi, liksom, da. Nå var det fire. Så det er liksom helt avhengig av hva formann... betaler, ja. Du må betale en ekstra, liksom. La oss si hvis jeg plutselig går opp dit og betaler mer enn jeg trenger, da. Hvis jeg betaler 10, da, så må neste betale i hvert fall 11. Ja. Så får du den igjen. Får den igjen. What?
Jeg sier what? Det er nei, ikke thanks. Kommer en sånn sinne. Ja, det min tur. Blablabla. For en. Ti. Åja, da kommer det til Bowser-merket. Da går jeg til Løkke. Ja. Vi betaler det. Jeg skal bare forbi deg, det er det eneste jeg skal. Let's do this! Bring it! Let's do this! Yeah! Jeg bare... Det er sånn tallest... Halvdelt, skal du? Ja, ja. Crazy Curious, det gjør du kjent ut det også. Ja, det er det! Curl on the lines and... Og nå var det lettere å se... Nå var det lettere å se linja, da. Ja. Ja. Ok, ja. Men når du først starter, så kan du ikke stoppe, nei. Må du bare kjøre på. Fin bue, fin kurve. Og så, oi. Og den halen, oi. Å, men TV-en er litt sånn, du ser ikke helt om du treffer bånd. Nei, jeg tror jeg går litt for langt ned. Ja, blir dette bra? Oi, det er kult, det er veldig, oi. Den ble ikke så fin. Å, da. Ble det null, da? Og daven din var jo... Hvis vi får null nå. Å, daven. Det var close. Vi gravde ut et spøkelse. Ja. Fra jorda. Ja, ah, det er sjukt, ass. Underjordisk spøkelse, det er ganske sjukt å finne. Jeg skulle likt å se fossil av et spøkelse, altså, det... Det er en... Ja. Kult. Nei. Åh, nei. Åh! Det er ok, ja, greit. Nei, det er ikke greit, men du kunne kjøpe... Du stjerte bare penger, ja, what the fuck? Hva skulle jeg mashe? Vekk med dere. Jeg tror ikke det hjelper en dritt. Nei, jeg vet ikke. Ja, det ble litt mindre penger, da. Ja. Men det må jo liksom ha en... Det må ha litt grann effekt. Ja. Du må lønne seg liksom å... Smashe. Ja. Bashe. Nei, mashe. Ikke bashe. Sorry. Ja, vi har akkurat stjerna. Men at ikke hun stjerte stjerne, hun Roselina, det skjønte jeg ikke helt. Jeg tror vi må sette opp de computer-levelene neste gang når vi skal ta et din map, ass. Kan vi prøve hard, ass? Ja. For da er det jo litt... For de er veldig dumme nå. Ja. Du merker liksom vi kruser med stjerne, eller meg spesielt da. Jeg vet dere, altså det jeg mente å si var at Roselina og Burdo har jo bare én. Ja. Mens vi har dritmye penger da, du har 131 mynter. Det er jo sjukt mye mynter du har, så. Så ja, det er normalt, de blir som IQ-en er betraktet lavere på dem, så. Ja. Så når de burde stjerne, så gjør de ikke det. De bare tar penger, liksom. Det er litt rart. Out of the way, brother! Brother? Raggy? Chip. Oi. Vi må svømme, ja. Og så snakke han hoppe. Og vi må dive. Hæ? Og vi må mashe, og så ned for å dukke. Nei, men altså, det er bare litt du får dukke. Okay. Det er akkurat, altså. Det er akkurat. Ja, så du må dukke på akkurat riktig øyeblikk. Ja, det var akkurat på sekunden. Shit! Få på fisken! Han er farlig! Daven! Det var nesten. Nice. Og de beveger seg litt også. Bom. Og de gjør det! De beveger seg! Oi! Daven! I faen! Eller vant vi begge nå? Begge overlevde da? Nei, jeg telte ikke det. Of course. Of course. Digger noen feiling, altså.
Wario Nova. Casa Luigi. Casa Luigi. Nice. Tom. Good game. Good game. Du jævlig glad I de klistermerkene. Jeg litt for glad. I et øyeblikk så det morsomt, et annet øyeblikk så bare det irriterende. For det meste morsomt. Åh! Ok. Ja. Det verste er at jeg tror faktisk jeg kom litt nærmere nå. Faktisk, det var bare... 24, jeg får se hvor mye det står på meg etterpå da, men... What the fuck? Jeg tror ikke du vil ha den. Den der så ikke helt god, ass. Den der har vel ikke jeg brukt, den der baderingen der, ass. Oi, oh. Why? What? Beware. Beware? Ja. Ow, now! Oh, faen, ok. Nå bare... Ah, ikke la det gå utover oss nei, denne gangen, da. Nei, nå må det bare gå utover han, slash henne, slash jeg vet ikke. Ja, så, hit and miss. Shit. Ja, ah, nei, siste plass, ja. Da får du, ja, men det greit. Bare ikke det var noe negativ innvirkning på vårt, så det helt greit. Vi vil ikke bli involvert i dette. Hold oss unna. Nei, jeg kom lenger unna. Da det bare å spise litt opp, og så... Ja, det 14 solid. Bim, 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 bim. Yeah. Ja, jeg jo langt bort ut i heite her da. Nå må jeg få farta litt igjen da. Få noe høyt nå. Kom igjen. Pew! Oi. Får du også en sånn? Ja da, jeg har peng, men jeg har ikke det styret til deg. For en sånn, ja. Det egentlig det beste utfallet der, tror jeg, i stedet for å få den der baderingen. Ja. Ja, det blir det jeg løser litt da. Den blir det da. Jeg tok den fra henne siste gang også. Ja. Jeg tar fra deg igjen da. Fordi jeg stoler ikke på sånne med gullhår, de... Ja. I stedet for at vi skal skikke din rev, så faen... Du spørsmål, gjør det. Og så får vi min. Så jeg får jeg stjerna din i stedet. Out of the way. Woo, bitch. Get out of the way. Get out of the way, bitch. Get out of the way. Wheel of Fortune. Så dette bare løkk nå, eller? Eller... Ja, det kanskje noe timing I det, men jeg vet ikke. Og dævne stoppet fort. Huh. You got it. Good, you got it. Yeah. Yeah! Wow! Ja, det var jo veldig mye uflaks som gjør det, sånn sett. Goal, kom igjen. Goal. Åh, nesten. Spotlight sim, det... Ja, jeg har deg sikte, jeg har deg sikte, jeg har deg, jeg har deg, jeg har deg, oi, og alle tre må, åja. Oi, dad. Scheiss. Og så må vi gjøre det flere ganger også, kanskje. Det blir lett. Ble, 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 ble. Nei, det var det. Det var faktisk så lett. Ja, nei, Bird, du har vært igjennom mye, ass. Stakkars. Jeg vil se det nesten synd på. No change. Fortsatt på første. Yeah. Yes. Yeah. Blå pengene. Blå, blå. Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money. Money, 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 money. Beep, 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 beep. Ching, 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 ching. Ka-ching, da-la. Ha, det var ikke meis. Det var ikke helt meis. Det var ikke meis. Jeg
jæklig nasty stemme, altså. Han kommer til å stjerne, da. Nei! Nei! Altså, jeg ikke så rik nå, da. Hallo, Tom, du jo 90 millioner, da. Ah, vekk, vekk! Jeg glemmer det, da. Ah! Altså, nå har jeg like mange mynter som jeg stjerne. What? Ja, kommer jeg meg ikke ut av denne... Jeg kommer ikke bort på andre siden nå, hvis ikke jeg får noen mynter. Ja da. Mer og mer penger, ja. Sjukt i det. Bi-bi-bi-bi-bi. Golden pipe, ja. Golden pipe. Kommer du rett til stjerna? Det gjør jeg. Det var jævlig dyrt, da. Men da er jeg rett i nærheten av nå. Men til neste gang, da hadde du... Kunne bare bort på til neste gang. Yeah, kommer jeg meg utenfra da? Nei, ja, da jeg har... Nei, den... Gjør det bare dritt. Burdo, du får ta en ting. Altså, hun må få sånn der unlucky star eller noe greier. Ja, det er ikke kødd. Åh, jeg er så slim. Hvor mye var det betalt til der nå? Ja, du har nok. Ja, ja. Er det... ja. Ja. I'm black. Like broke black. Jeg har sagt det før. Ja, du har sagt det før. I'm broke. I'm broke, man. Gi meg litt. Ja, så får du syv tilbake. Takk. Koster meg ingenting. Thank you. Thank you. Thank you very much. Jeg må vinne litt flere minigame, da. Bumper balls. Hvis det er den, ja. Den er morsom. Nei, den er ikke kul. Kul. Den vinner du alltid på. Så da går jeg til deg sånn. Åh, dæven! Holy shit. Hold meg i senter. Nå, no, da! Jeg vil være i midten. Det er kamp om å være i midten. Ok, ingen er ryker. Åh, oh, da blir det dominoeffekt her. Jo, åh, Roserina! Åh, nei! Nei! Jeg følte jeg hadde noe på gang. Altså, ikke en... Flex the steroid muscles. Steroid muscles. Du trenger ikke de pengene. Jo, nå må jeg få kjøpt noen stjerner, altså. Og... Bare ikke... Men de blir alltid flyttet på, det er det som er problemet. Ja. Ja. Wow. Alle er her oppe. Ja, det er det. Ba-ba-ba-ra-ba. Ha-ha. To. Ha-ha. Du kan ikke gå langt. Wow. Oi. Yeah. Da kommer du, ja. Du tenkte yes. Bare en av de, altså. Du tenkte ikke begge to. Hello. It's all yours. Get the star, man. Bam, bam, balala. Nei, da kan jeg komme med en sånn en congrats. Also lucky space, yeah. Wow, lucky you, lucky you. Yeah. Really proud of them. Time for Waluigi. Damn, time for me. Vi kjører på. På med turbo. Håndtaleska. Ja, lucky space, yeah. Like lucky space. Gi meg noe bra. Gi meg noe bra. Ja, få sopp tilbake! Kan ikke klage.
Memory drop. Ja. Stemmer det. Ja, her er det bare å, ja. Ja. Løpe og... Oh! Kan ground pound da, da. Og det, vet ikke hva det gjør. Ja. Ja. Opp der, men han kaster økser da. Ja, det er glemt. Yo. Wow, damn! Ja, det her, hvordan trapp den? Åja, den spretter, ja. Den spretter, ja. Ja. Da skjønner jeg. Yeah! Oi, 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 hold deg unna, hold deg unna, hold deg. Fikk jeg noe? Ja, jo, jeg gjorde det såpass. Ja. Trodde ikke økse kunne sprette sånn, men tydeligvis. Alle sammen feirer, yeah! Vi er en fornøyd gjeng på fire. We are family.